Kritikk videre måtte slutte i stillingen, viser Norsk ledelsesbarometer. Mange av dem som varsler på jobben refses, baksnakkes og presses til å slutte. 9% av lederne som har brakt kritikk videre måtte slutte i stillingen, viser Norsk ledelsesbarometer, som over 3000 ledere har svart på. Systemene har utviklet seg til å være sterke styringssystem, og ikke ledelse etter samarbeidsmodellen, og det bekymrer oss. En av fire ledere i undersøkelsen svarer at de ikke tør å melde fra om kritikkverdige forhold. De trekker frem at toppledelsen ikke liker kritikk, at den som varsler blir sett på som illojal, og at de frykter for stillingen sin som grunn for å holde munn. Når fryktkulturen får leve, så vil vi ikke få avdekket disse forholdene. Og det er faktisk det som bekymrer lederen aller mest. Gjennom flere år har han vært hovedvernombud i Statoil og tillitsvalgt i lederne. Han blir ikke overrasket over at mange ledere opplever at de må holde munn om kritikkverdige forhold på jobb. Det kjenner jeg meg veldig godt igjen i. Jeg fungerer jo som tillitsvalgt i oljebransjen, og der har jeg sett den utviklingen over flere år. Nå mener han resultatene fra lederbarometeret må føre til en skikkelig diskusjon om bedriftskultur, ikke bare i oljebransjen, men i hele arbeidslivet. Og nå mener jeg at vi burde se på årsaken, og i større grad bevisstgjøre oss hvorfor disse endringene kommer i norsk arbeidsliv.